Takk, takk. Hvordan er det å komme hjem til en sånn velkomst etter hvert mesterskap? Ja, det er deilig. Det var jo spesielt mange i år, synes jeg. Så det er jo bare fantastisk at folk fyller så mye med og er på EV her og kommer her for å støtte oss. Det er sikkert fantastisk. Kan du sette ord på det som har skjedd den siste uretiden? Nei, faktisk ikke. Det går faktisk ikke an. Det er så mye som har skjedd, og det er så mye som er oppe i hånden mitt nå, så nå blir det bare deilig å komme seg hjem og sette seg ned i sofaen og spise god mat. Du har både EM-gull og VM-bronse på før. Hvor høyt rangerer du dette kontra de andre medaljene? Det er ganske stort, siden det er lenge siden Norge har tatt en VM-medalje før, eller VM-gull da. Så det er ganske så stort, så du merker det at at det er mange som fyller med oss, og jeg hørte at det var nesten 2 millioner som var innom og så på finalekampen, og det er jo bare helt sinnssykt. Så nei, medaljen her har sett det ganske høyt, ja. Hva skal du gjøre de neste dagene nå? Skal jeg sove lenge? Det skal jeg gjøre, for jeg liker ikke så godt å stå opp tidlig. Og så skal jeg spise god mat og skrive med venner og familien og kjøpe julegaver. God jul. Yes, takk. Gratulerer. Takk.